vi er takknemlige for at hun sto opp for sin rett i møte med sin arbeidsgiver. Men vi er også takknemlige til vår neste taler i så måte, for hun var Vogels advokat og er mer enn gjennomsnittlig engasjert i spørsmål om ytringsfrihet. Hun er så engasjert at hun vil komme hit til oss og snakke om det. Og til alle dere som kan komme i skade for å si noe politisk ukorrekt til din arbeidsgiver, ta vel imot din advokat, Birte Eriksen. Du, da skal vi bare foreta et tjenesteskifte, så tar jeg det. Ja, kjære alle sammen. Utrolig kjekt å få være her. Og vi har vært helt fra i går, og vi har fulgt alle innlegg. Og jeg er dypt imponert over alle talene, så vi føler det at terskelen er lagt litt høyt. Så nå er jeg kjempeglad for at Rianne kom seg så utrolig bra igjennom det. Nå har dere fått historien til Rianne, og nå ber jeg dere reflektere litt med meg. Fordi at dommen som vi fikk, er jo veldig bra. Hun fikk erkjennelse på at oppsigelsen var usaklig. Men vi fikk ikke det klare, prinsipielle uttalelsen fra retten om at dette er grunnlovsbeskyttede ytringer. Sånn som vi har fått i Storbritannia. Og jeg kommer til å ende der hva den dommen i Storbritannia har ført til. For den gir visse implikasjoner, som sånne som Truls for eksempel, kan ta med seg inn i politikken. For den saken til Rianne, var den egentlig en litt sånn varslet katastrofe, eller varslet symptom på den rettstilstanden som politikerne har laget for oss? Og igjen, Truls snakket om politikerne i går som verktøy i alt dette. Men jeg er på en annen arena og jobber med menneskerettighetene, arbeidsmiljøloven og systemet vårt som må prøve de konsekvensene som vi bare er begynt å smake på. Og det har skjedd ting som helt sikkert de færreste av dere egentlig har hørt om. Så jeg skal forsøke å dra dere igjennom dette her, og dette blir nok kanskje litt faglig tyngre enn det forrige taler, men jeg skal forsøke å gjøre det så levende og relevant som mulig. I 2016 fikk vi altså loven, som noen av oss mener kanskje representerer den største samfunnsendringen i vår tid. Nå skal det altså være mulig å definere seg selv, definere sitt biologiske kjønn, til noe annet juridisk og sosialt. Noen av oss mener at det faktisk er ganske så dramatisk. Og hva er det vi hører på den første partilederdebatten? Det var vel i forrige uke på VGTV, hvor både Erna og Støre ble spurt om skal kvinner ha rett til kjønnsdelte baderom eller toaletter? Og så sier Erna, Høyre har ingen toalettpolitikk. Og Støre sier, jeg er nå glad bare jeg finner en toalett. Og så tenker jeg, skjønner ikke lederne for våre statsbærende partier, forstår ikke de at spørsmålet er mye, mye, mye større enn det? Flotte forskere her på Juridisk fakultet i Oslo, Anne Robbestad og Marit Halvorsen, 2 år etter at loven om retten til juridisk selvidentifikasjon kom, så skriver de, og den artikkel er ganske alene på dette feltet, da forteller de om lovgivningsprosessen, forteller at dette var en abnormal lovgivningsprosess. Ingen store utredninger, ingen voldsomme høringer, ingenting sånn som det pleier å være når vi vet en lov med ganske store konsekvenser. I det stille nærmest snek denne loven seg gjennom rettsbehandling. Ære være Senterpartiet og KrF, de eneste som stemte mot loven, nettopp fordi at den ikke hadde den konsekvensutredningen som vanlige lover har. Og det ble stilt ganske mange, må se litt selv her, stilt ganske mange spørsmål som man mente da ikke
ikke var ordentlig avgjort, sant? Kjønnsidentitetsteorien, hvor langt ideologien, hvor langt går den? Den konkluderer med at den nye kjønnsidentitetsideologien har fått fotfeste og gjennomslag hos vår lovgiver. Det konkluderer de med denne loven. Jeg tror mange politikere blir tatt på sengen. Jeg tror kompetansenivået er alt for lavt, og kanskje også kombinert med redsel og frykt for å støtte noen. Hatefulle trakasserende ytringer, hvordan er det i forhold til denne loven? Adgang til kjønnsdelte rom, stilte de spørsmål om. Og ganske riktig, like etter loven trådte i kraft, så var det en sak med en kvinne, dette er en sak som har vært hos diskrimineringsnemnda, en kvinne som reagerte på at en biologisk mann krevde adgang og tilgang til damegarderoben på et treningssenter. Og han klaget treningssenteret inn for diskrimineringsnemnda, og man frifant for så vidt treningssenteret, men bare fordi at denne loven var relativt ny. Så det betyr at dette er en problemstilling som kommer til å komme opp igjen. Så det er ganske mange spørsmål hun stiller. Dette er en veldig god og interessant artikkel som jeg oppfordrer egentlig alle til å lese. Denne her kampen som denne saken var til Rianne. Vi spiste, vi så, vi drømte kjønnsideologi, teori, eksempler, menneskerettigheter, ytringsfrihet. Vi drømte dette til slutt. Og jeg har en veldig grei ektemann, og han er veldig... jeg skal være veldig forståelsesfull med alt det du driver med, men han fikk litt nok til slutt, for det gikk 24-7. Og Rianne sto i dette, og vi har jo etter hvert blitt veldig godt kjent av det, det skjønner dere kanskje, for vi har tilbrakt mye tid med å forberede denne saken som det prinsipielle vi mente at saken var, men som retten ikke helt forsto realiteten i. Her er den berømte e-posten, tweeten til Rianne, som veltet, var vel dråpen da, for dette miljøet, og det var der saken liksom tok av. Og etter det så rullet jo saken, og vi fikk opp alle hennes Twitter-meldinger langt tilbake i tid, til og med flott kunst som hun hadde lagt ut. Den var også kategorisert og plassert i et eller annet sånn boks som mer eller mindre problematisk. Det var rett og slett... Jeg vil nesten si at det Rianne ble utsatt for fra sin arbeidsgiver, som fortsatte inn i retten, det var trakassering på det groveste. Gåsehuden vår hadde til tider både doble og triple lag med alt som ble avdekket gjennom prosessen, og også i åpen rett. Og vi forstår ikke hvorfor ikke domstol reagerte sterkere på det prinsipielle enn det vi mente at det var grunnlag for. Dette er det hun har blitt utsatt for. Vi kaller det for, og disse forskerne, vi skulle nesten klappet for Anne Kalvik i dag, som kaster inn håndkle i akademia. Dagen har en fin artikkel om henne i dag. Trekker seg som forsker, som kjønnsforsker, etter å ha blitt utsatt. Og vi har sett noen eksempler som disse kjønnsforskerne er blitt utsatt for, og det er så grovt, og det er heller ikke fanget opp i for eksempel Kjerulf-rapporten, som diskuterer dette med ytringsfrihet i akademia. Man kaller det for begrepsforskyvning. Og vi møtte det og hørte det gjennom hele rettssaken. Representanter for arbeidsgiver som sitter og sier, selv om papillon ble etablert med et klart formål før denne loven ble vedtatt, om å være en arena som skal ivareta og være til stede for sårbare kvinner og barn med, eller ungdom med multikulturell bakgrunn, så sitter vi i retten og sier, nei, alle er kvinner som sier de er kvinner. Det var det mantra vi ble møtt med. Så denne begrepsforskyvningen har skjedd, mens Rianne har tenkt med sine ytringer at jeg har kvinners interesser for meg når jeg twittrer og engasjerer meg i ulike risikoforhold som kan innebære en trussel for kvinners liv og helse og sikkerhet og alt det der. Så ble det etterpå definert utifra en forståelse av at ja, men kvinner er ikke sånn som vi... Altså,
vi legger alle som sier de kvinner. Så det den, hun blir rammet av denne begrepsforskyvningen, som heller ikke rettssystemet vårt eller politikerne våre har vurdert konsekvensene av. Og det realiteten. Og bare finn den artikkel med menn i damegarderoben, for den spår nesten at dette kommer til å skje. Så hennes ytringer, og det var også en greie gjennom saken, jo, de var trakasserende og negative mot transpersoner og alt det der, men det Rianne gjør, det jo egentlig at hun legger linker under sine tweets, som avisartikler, vitenskapelige artikler, som drøfter de samme temaene hun kommenterer. Men det ble ikke lagt frem i retten. Det har arbeidsgiver aldri gitt oss, som Rianne sa, og aldri fått noen vurdering av det. Hva det med dette som gjør at mine ytringer problematiske? Hun har selv delt inn sine ytringer i disse fem kategoriene. Dette fem kategorier, grensesetting i forhold til kvinner, sant? Medisinsk eksperimentering, det snakket hun mye om i sted. Selvidentifikasjon i forhold til tilgang til kvinnerom og vold mot kvinner og muligheten for det som dette kan åpne opp for, og ytringsfrihet. Hun har delt alle, ryddig serverte vi dette her. Rianne gjorde et kjempearbeid. Hun fortalte om sine 100 sider som hun presenterte for arbeidsgiver. Dette var de temaene hun ytret seg om. Og vi har aldri fått svar på hva nøyaktig det med den enkelte ytring som problematisk i forhold til hennes lojalitetsplikt. Kjempetøffe dager i retten. Masse oppmerksomhet, og det var jo bra. Og vi føler jo at vi i hvert fall har fått påvirke debatten på feltet etter denne saken. Vi har fått massevis av medieoppmerksomhet, og nå når jeg åpner dagen, så ser jeg jo at det blitt et kjempestort og viktig tema i disse mediene også. Det kjempebra. Og heldigvis med litt andre perspektiver enn det vi ofte savner, har savnet andre steder. Og Rianne har gått internasjonalt. I internasjonale medier har de også vist mye interesse for saken. Som sagt, jeg skal prøve da å ikke være så veldig sånn juridisk faglig, men det vi fikk, for det litt viktig for dere å vite, hva har vi av signaler på dette feltet? Og oppsummert med alt jeg har hørt på denne konferansen, så det jo dette her med at vår største utfordring i vår tid hvordan vi skal leve sammen. Hvordan dette multikulturelle, multireligiøse samfunnet skal være. Og vi har fått en prinsipiell uttalelse om at dette er reelt sett ytringer som normalt sett vil være vernet. Men så skjærer retten ut, den første avsnittet der, men så skjærer retten ut og problematiserer at i denne organisasjonen så kunne arbeidsgiver ha brukt sin styringsrett til å stramme den inn, fordi at de driver med det de gjør. Jeg mener at det total kortslutning. Jeg mener det at en ansatt nettopp i en sånn type virksomhet, så har samfunnet enda større interesse i å få vite om ansattes tanker om det som skjer i samfunnet på dette feltet, som kan skade nettopp denne gruppen. Så jeg mener det at hennes ytringsfrihet skulle vært enda større om mulig enn det, og at det i hvert fall ikke mulig for arbeidsgiver å skrenke inn hennes ytringsfrihet på dette feltet. Jeg ser at jeg har nådd tiden her. Gi meg ett minutt til. Vi trakk inn Maya Forstater som vitne i saken. Hun opplevde en tilsvarende sak i Storbritannia, hvor hun stilte spørsmål om, hun reagerte på at 10 topp forretningskvinner i London, der var det en som var transe halve uken, og som sto høyt på denne listen. Og så stilte hun spørsmål i sosiale medier. Det sånn at hvis det for eksempel skal være et sammensatt panel med så og så mange av hvert kjønn, vil en transkvinne oppfylle kravet til å fylle kvinnekvoten? Og det skapte altså et ramaskrik som gikk til styrer og ansatte i selskapet på andre siden av Atlantahavet, og hun mistet jobben sin i den. Det var en tenketank, en sånn finansiell type tenketank. Og hun mistet jobben sin og gikk til sak. Og der ser vi i Storbritannia en helt annen
tilnærming til problematikken. Der deler de, splitter de opp saken i to. De ser på, de har en egen rettssak som behandler spørsmålet om hennes kjønnskritiske ytringer ligger innenfor ytringsfriheten og tenke menighets- og tros- og filosofisk overbevisning, og om det er beskyttet som sådan. Og det kommer retten til at det er disse ytringene. Og dette er kjempeviktig. Dette her er kjernen i alt. Det er dette den norske domstolen skulle ha gjort. Skulle ha gjort en klar gjennomgang og konklusjon i forhold til hvorvidt ytringene som sådan faktisk har et grunnlovsfestet og menneskerettighetsfestet vern. Og så kunne de brukt svaret på det i oppsigelsesaken. Og det var nettopp det de gjorde her. Og så sier retten. Og dette her løser på en måte mye av det der, hvordan skal vi leve? Benestad var inne på det. Jeg vil ha rett til å komme med mine ytringer og kjenne at de er beskyttet mot å bli trakassert fordi at jeg har mine meninger. Og det sier retten her. De sier det at de kjønnskritiske ytringene har vern. Noen vil bli krenket, noen vil bli såret, men det er faktisk ikke beskyttelsesverdig. For det er like lov etter rettssystemet vårt å mene at kjønn er biologisk og binært. Det har du faktisk lov til å si og mene, og det er ikke trakassering. Det rammes ikke av straffeloven, det rammes ikke av diskrimineringslovgivningen. Og det er der vår... Jeg tryglet til og med dommeren på slutten. Jeg sa, vær så snill, kan du komme med så prinsipielle uttalelser som du bare kan? Ja, men dette er en enkel sak, vi skal løse dette som en enkel sak. Og det er nok litt av forklaringen. I Norge så har vi en sånn konfliktløser tenkning i domstolene, og i hvert fall i en arbeidsrettssak. Mens i Storbritannia så er vi vant til at domstolene har en rettsskapende effekt. Men dette betyr, sant? Og her, det neste siste forhold. Dette her er altså etter rettssaken, så får likevel Papillon, til tross for at alt er kommet opp og ut, alt som er blitt avdekket, så får de altså pris som årets organisasjon under regnbuedagene i Bergen, som uttales ut, den pris som Bergen kommune deler ut. Og bak der så ser vi også nåværende kulturminister som var styreleder i en av de organisasjonene som tydelig klart sa ifra at de la press på Papillon for at de skulle kvitte seg med Rianne. Sånn er dette objektiv informasjon. Og jeg skjønner ikke at ikke flere reagerer på dette. Hva nå? I England har Maya Forstater opprettet en lobbyorganisasjon som heter Sex Matters, altså biologisk kjønn betyr noen ting. De lobbyerer. De har sendt en sånn petition, altså en sånn, de har fått 100 000 underskrifter til parlamentet, krever at politikerne går igjennom all lovgivning som regulerer noe som har med kjønn å gjøre, og tar standpunkt positivt til om hva skal vi legge i begrepet kvinne og mann i enhver lov. Den gjennomgangen har ikke vi gjort. Vi har ikke gjort det. Og hva betyr det? Jo, det betyr at hva skal vi gjøre? Jo, politikerne må jobbe, de som er engasjert og forstår hvor viktig dette her er. De må jobbe, det må skrives, man må forene seg. Kristenfolket må forene seg med radikale feminister, for man har faktisk en felles sak her. Og man må kanskje etablere et fond, plukke ut prinsipielle saker som man bestemmer seg for å støtte og kjøre gjennom rettssystemet, tvinge domstolene til å være prinsipielle. Jeg venter på. Som ikke vil undervise på bakgrunn av FRI sine lærebøker. Og foreldre som nekter at barna skal lære om ting som har med kjønn å gjøre, som ikke er vitenskapelig forankret. Jeg venter på transseksuelle eller transpersoner som har skiftet kjønn, som mener seg feilbehandlet. De vil detransisjonere, det er vanskelig ord. Vi vil ha flere arbeidsrettslige saker der hvor arbeidsgiver, og tro meg, det er mange av de som vi aldri hører om. Vi har fått høre om mange gjennom denne saken.
og andre saker hvor trosfriheten står og ytringsfriheten står opp mot sant, det som kommer fra staten. Og denne debatten om friskoler, dere, den må kobles til dette. For jo mer staten bestemmer verdiene våre, eller hva våre barn skal lære, og hva som skal regjere i systemene våre, jo mer må de faktisk åpne opp for den private sfære. Da må den private sfære få mulighet til å bestemme hva som skal formidles til barna og de sårbare unge. Sant? Så jeg venter da på, og så har vi langt ut i det hele her, så har vi dette med forsamlingsrett. Nå er det faktisk lesbiske og homofile organisasjoner som setter grenser for hvem de vil være i foreninger med. I Amerika har man klippet over den der BTQ+-biten, fordi at man ser at disse gruppene faktisk ikke har felles interesse. Og så aller sist, jeg vet at jeg har gått over, tusen takk for tålmodigheten, så vil jeg bare si én ting. Man snakker om kristendommens, hva skal jeg si, vi er blitt få, og vi er blitt, ja, men det er jo kjempepotensialet her, å være en stemme i alt det som nå skjer. Det er kjempeviktig. Og det første jeg lærte når jeg skulle ta rettshistoriefaget, et fag jeg hadde stor glede av, det var at vi ble belært at den vestlige sivilisasjonen bygger på verdiene fra tre hovedsteder. Aten for demokratiet, Roma for rettsstaten og Israel for kristendommen. Så systemet det ligger der, og det bygger på de verdiene som dere kjemper for. Og det er de vi må teste i disse tidene og i disse sakene. Tusen takk for meg.